Cornel? Si, men. Og i dag skal vi snakke om meetup, som skjer på lørdag og på mandag. Og det første vi skal på lørdag, det retrospillmessa i Sandefjord. Hva det vi skal der? Vi skal ha direktesending med Newberg. Det blir awesome. Ja, det blir gøy. Så, ja. Og neste meetup, hvor det hen? Det på Oddkamp. På mandag 16. mai altså 16. mai mot Molde. Skal vi knuse Molde? Det skal vi. Det ikke noe problem. Det fra halv fem til halv seks. Eller fem, halv seks. Ja. Så da må dere komme litt før det, og da kan dere møte oss der, ikke sant? Det kan dere. Så det blir bra. Ja, det blir bra. Ok. Men skal vi si ha det da? Ja, det kan vi. Så gjerne del videoene dine. Gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på den, Simon, så kan du gjerne gjøre det når du blir en del av sånn. Så ha det! Ha det bra!